Vi håper nå at vi kan tilby de første vaksinedosene tidlig neste år. Immunization cards are coming. The Welsh government says anyone who's vaccinated will get one, and it's likely that in lots of countries you'll need proof of vaccine to do certain things. It will be in the form of an app on a passenger's phone. Men vi kan ikke utelukke sjeldne bivirkninger, eller om det skulle være bivirkninger som først kommer til syne lenge etter vaksineringen.